Som en del av samfunnsansvaret til banken. Det går jo tilbake til den opprinnelsen til sparebankene, så skulle man drive med økonomiopplæring. Og det er noe som vi på en måte går litt tilbake til røttene våre. Og vi ønsker å gi ungdom på Helgeland opplæring i personlig økonomi og karrierevalg. Helgeland Sparebank har i mange år holdt undervisning i personlig økonomi for ungdom. Tidligere ble undervisninga utført sporadisk fra avdelingskontorene. Fra skoleåret 2013-2014 har en egen ungdomsøkonom tatt seg av undervisninga. Første året fikk 51 9. og 10. klasser og 1250 elever denne undervisninga. Før jeg begynte i Helgeland Sparebank, så jobba jeg med salg. Og det var såkalt provisjonsbasert. Du fikk det du greide å prestere. Da var det ofte sånn at skulle du tjene veldig mye, så måtte du jo òg jobbe veldig mye. Så det har en helt klar sammenheng. Og alle nikka jo når jeg sa det her i forhold til fritid var viktig. Sant? Men hvis du må jobbe hele tida, så har du ikke noe fritid. Så det er en veldig sånn balansegang det der. I forhold til det å tjene penger. Men igjen, Trude, jeg respekterer valget. Og det kan hende du finner ut andre ting etter hvert når vi løper av denne dagen. Men jeg står fremdeles på at interesser, ferdigheter, verdier og holdninger er det viktigste når dere skal ta og velge utdanning eller yrke. Nå skal dere få noe yrke etter meg. Dere skal få trekke de, så ikke jeg blir skutt fordi jeg har gitt den ene lege eller den andre rørlegger. Dere vil se på de her kortene hva dere tjener per måned. Jeg tror det er greit at ungdom i dag vet om de forskjellige sparemåtene. For det her alderstrinnet så er det jo tidlig å begynne å ta opp noe lån. Og så tror jeg det er viktig òg en annen bit i det opplegget vi kjører i samarbeid med Ungt Entreprenørskap, er jo det her med selvinnsikt. Det å kunne ta valg på egen hånd. Ta både karrierevalg, og vi fremhever jo òg det her med at det er viktig å gå for sine interesser og ikke velge jobb ut ifra penger. Så det er jo litt sånn tosidig det vi holder på med. Mens vi òg selvfølgelig snakker om både brutto, netto inntekt. Og elevene får jo òg vern og yrke, og de får håndtere et budsjett. Og får en større budsjettforståelse. Så vi håper jo vi er med på å bidra til at vi unngår så mange tilfeller av luksusfellen-problematikk. Sånn som det er i dag, så blir vi jo bombardert med reklame overalt ifra. Og jeg sjøl, jeg får i postkassen, jeg er sikker på én til to ganger i måneden, så får jeg tilbud om å låne penger fra forskjellige kredittinstitusjoner. Opp finans, ned finans. Det er alt mulig av kredittselskap ute som ønsker å tilby mer penger. Banken trenger ungdom i framtida. Vi ønsker å framstå som en attraktiv arbeidsplass for ungdom. På Helgeland så er vi jo avhengig av gründere hvis vi skal drive Helgeland videre framover og skape vekst på Helgeland. Visjonen til banken er å være en drivkraft for vekst på Helgeland, og da må vi ha så noen gründerspirer.